Her er resten til jentefesten til mamma. Nå er det Lars Kotter her. Oh! Ikke alt. Skal velge ut noe. Velge ut noe dere kan få. Fem ting her, oppi her. En, to, ja, tenk hva de aller største. Tre, fire, fem. Hvordan skal jeg klare meg uten det? Ja, fordi at nå tenkte jeg da at når vi kommer i fasttiden så prøver vi å kutte dette. Hva? Vi har fortapt! Mamma, mamma, vi... Nei, ikke uten lørdagsgodt i 40 dager! Festen blir liksom ikke noe spesiell da, fordi jeg gjør jo akkurat det man gjør i fastetiden resten av året, så liksom... Så du har ikke lyst til å ha noe fastetid altså? Ja, men er det så vanskelig å kutte ut godteri i 40 dager da? Godteri er liksom det som holder meg oppe resten av uka, mamma. Jeg kan liksom ikke kutte ut det. Og film går helt greit. Ja. Å kutte ut halve datamaskinen-tiden går helt greit, ja. Men, men godteri, det... Åh, nei. Det jeg har tenkt, det er at... For at det ikke skal bli så vanlig og luksus at jeg får være en time på data hver dag, så skal jeg heller kutte ned slik at jeg ikke er på data før om kvelden når jeg kan få se litt på TV. Wow, skal holde hardt. Altså, det andre fortsettet mitt, det er lørdagsgodt. Da har jeg altså, vi får 20 kroner for å gå ned på Kiwi og kjøpe lørdagsgodt hver lørdag. Men i fastetiden så har jeg tenkt å kutte ned det, slik at de 20 kronene kan vi bruke for å kjøpe på kirkens nødhjelp og hjelpe dem. Ja, men det synes jeg høres ut som bra fortsett nå. Du satser høyt da, men det liker jeg. Får vi bare se hva vi klarer å gjennomføre. Hva er favoriten her da? Lakris. Lakris og dina nå. Hva er favoriten? Godteri. Godteri. Alt godteri. Propp med fem ting. Ok, da kan dere sette på film, så får vi pakke bort resten av lørdagsgodtet til etter fastetiden. Tusen takk.